ikke med løpsleder eller noe, men det eneste vi kan gjøre å styrke hele seksjonen da. På Boko, det har vi ikke så veldig med å si egentlig. Sannsynligvis ikke at folk. Men det kan være at Morgan vil kjøre opp at første runde din. Ja, men det blir veldig vanskelig å vite da. Fordi at Morgan sier jo bare at den får oppleve tur. Ja, det så Lars. Ja. For Lars var helt enig. Det tar det med løpsleder eventuelt. Ja, det er en bra feil da. Ja, det er ikke så alle kjønner kjøre rundt igjen om igjen. Ja, men Lars Ulland, han trenger ikke kjøre noe på. For meg kan det bare stryke. Ja. Ja, det kan du gjerne gjøre på meg også. Ja, men tar du kjører den igjen, så regner jeg ned, så tar du med Det er litt mindre her. Det er vel prøve å få til det sånn.